sånn kodebanker-drille. Det ser helt jævlig ut. Du må jo ha sånne raske hvis du skal plukke på tørrfløy, ikke sånn da? Selvfølgelig. Sånn! Tidlig på sesongen å komme på 0,20. Skombildefest her nå. Blir ikke det litt sånn som hvis du begynner en jomfruhørn med Francis? Jo. Det er ikke litt sånn rasering av hørna? Like mye rasering som Francis. Jeg tror ikke det er noe rasering i det hele tatt. Nei, jeg tror det. Hvis du kjører en liten Francis med flyt, så kan ikke du gå over med Sunway for fisk. Da er vi Røssåga oppe i Nordland. Billigfiske. 380 spenn på døgnkort. Dette er Flo fjærområde, så det er ganske langt nede i vassdraget. Jeg snakker om at jeg har fått en brunøret på 4-5 kilo her på tørt. Det er jo ikke brunøret. Det er jo den deilige sjøret garantert. Så er vi jo på sjøret, så jeg har jo med meg dry shake. Det blir tørrfluefest på det brekket der. Hvis ikke det smeller, så blir det nymfefest. Åh, satan! Satan, han er faen ikke liten heller. Og så kuker det seg til før jeg har begynt. Så vaser det før jeg har begynt. Sånne her tynne lider, det er helt jævlig. Flyr noe greier rundt der hele tiden. Det blir helt sånn krum med en gang. Det blir helt sånn krum med. Jeg får knekken med en gang. Jævlig med den fisken, du må være så på. Hvis du køddekaster, så er du fucked. Og det gjør jeg hele tiden. Det er så jævlig med den fisken at du faktisk må være god. Kom igjen da. Rull over da. Videre har tøtt. Kom igjen. Ja. Ja. Oi, helvete! Tok han fra meg. Jeg tok han fra meg. Jeg tok han fra meg, Pett. Femmerstang, rusten krok og 0. Det sykeste. Det er det sykeste. Oi, helvete, dette er mye fetere enn laksefiske. Det er det sikkert laks da. 1,1, 1,2. Jeg er tom for batteri på GoPro snart. Kanskje du kommer og filme? Ja. Det var helt sykt! Ja, fin. Satan, fin fisk. Korgen camping. Korgen camping. Oi, fin fisk. Ser ut som brunner. Ja. Er du konsentrert? Kanskje laksefilen. Skal jeg feile, eller? Ja, kanskje. Ja, jeg legger fra meg. Fisken står jo feeder på et eller annet. Jeg satte på en liten døgnflue, så tok han fra meg. Fy faen fett. Se på der da. Ja, det er deilig. Jeg har målband. Han er 46. Han hang under oss. Og jeg bare, ok, den skal vi ikke dra til. Jeg tror faen ikke denne rann og dro. Jeg har aldri sett den før, så ser sånn. Men det er mye gøy, hvis jeg ikke så kan du kalle den sånn. Jeg tror det skjer litt. Har du døgnflue i boksen? Ja da. Jeg vet ikke hvem det er sin, men jeg har sikkert stjelt den. Kanskje stjelt den av den. Kommer flere. Der. Fått en fisk på døgnflue hele mitt liv. Jeg guider på en til deg. Men du må ikke gå der. Jeg kødder. Dette er da en Røssåga skombildefest. Ja, det er jo fiskepøtter. Det er litt sur når du får en sjø og politi og sånn. Det har jo vist seg en fisk litt opp. Vind. Ja. Da er jeg ferdig med laksefisk. Forbanna drit! Jeg har jo en kilometer med lausnøre. Du blåste det. Hva du sa at du var ferdig? Som laksefisker? Faen, dette blir jeg faktisk. Da er jeg ferdig med laksefisk.
Lakseskjelvet, det hørte om, men ørretskjelvet. Sånn, ja. Reis til Røssager, jævlig fett laksefiske. Ja, vel. Åh, den er fin med sving. Ah, fin ut. Ja. Så aggressiv den tok. Skikkelig. Ja. Det var ikke sånn. Der. Du går der, du. Det er skummelt. Det er skummelt. Den tar vi. Ja, den må vende. Den er der. Det var der, da. Ja. Jeg tok en på meg! Ja. Du har 0,20. Hva er så skjer? Jeg tar 2 guidepoeng, og du får 10 fiskepoeng. Ja, det er faktisk... Jo, fint p-fisk. Fint som faen. Hva er så skjer? Dra til Røssager, jævlig bra laksefisk. P-fisk. Nei, det blir jo inn i røysen her. Det går ikke her. Nå bør du mende. Jeg tar 2 guidepoeng, tar jeg. 2 av 10. Ja, det er fin fisk. Oi. Hvordan skal vi få til dette? Nei, ikke ha. Det er visst i hele telefonen. Det er enhånds. Dette er prosjekt. Ta den da. Ja, ta den da. Hvis du er med ei hand, det er ikke sjans. Ja, pass på nå. Det prøver jo, det går ikke an å holde den. Nei, jeg mistet den. Nei. Nei. Det var bare 2 kilo, det var bra. Åh, det har aldri skjedd før. Hva er en slags guide? -3 guidepoeng. Hvor er hoven? 2 kilos brunere. Går ikke an å ta i det. Slimasleit. Nei, jeg sleit som faen med dine. Det er helt jævlig. Jeg beklager. Hva jævla, da hadde det stoppet som faen plutselig. Nå har vi jo opplevd det vi skal oppleve, Pet. Det skal gi seg på kveld. Det blir for lett hvis jeg kan bare gå ut her og plukke nå. Å, fy faen, Pet. Å, fy faen. Stor fisk. Opp og tok. Ja. Jeg blåste det. Ja, det er det jeg tenker på en gang nå. Ja. Yes! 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 Du må lære deg å koke fisk! Fy faen gøy! Å, fy faen. Må du gå og sette deg, nå er det Reis til Røssager, det er bra laksefiske. Kjempelaksefiske. Kom deg litt nærmere. Satan på. Yes! Se på fisken! Altså, det der er det sjukeste. Reis til. Se på det! Det her er min første ørret på tørrflue. Det her er ikke sunt. Reis til Røssager, det er mye laks. Det er sikkert mye laks, men se på så ørretene da. Ikke det? Hva 47 cm da? Jeg vet ikke. Det er han her. Det er i hvert fall på en flue som jeg aldri har visst fantes før. Han vaka først, og så ga jeg et kast. Så bare. Men er det her sjøret? Det er blå prikk på. Røde prikker? Ja, masse. Det er jo jævla rart. Det er Flo Fjærsund. Dette er jævlig sprøtt. Hvor mange fikk dere det ene døgnet? Kjapsen! Det ligger litt insekter nå. Det er fett når vi begynner å snakke om insekter. Har du vært helt ødelagt med? Jeg er ødelagt. Jeg er ferdig. Aldri mer tohånd. Nå smeller den på 4 her. Skuffet. Ingenting på 2 kast. Ja, han er oppe. Han var oppe der. Langt jævla kast. Åh, det er gøy da. Må levere.
Capsen! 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 Oi, helvete stor fisk! Å, satan! Fy faen, blauta capsen! Du, nå stanger dypt. Finn fort nå. Dårlig knuter. Se på dette her, se på dette her da. Hva er det vi kjører på? Se på dette her! Se på dette! Se på dette! Hva er det som skjer? Og det er jo laksedunking. Er det laks, eller? Tenk å ha fått på laks nå. Hæ? Se på det da. Er det laks i den elven også? Her er laks, ja. Er det laks i den elven også? Hva tenker du på dette her Er du klar du nå? Ned med telefonen. Stor fisk. Er det laks? Oi, helvete. Satan! Hæ? Hvor stor er den? 2,5-3. Hvor stor er den? Han er dritsvær. Hvor stor er den? Han er alt for stor. Jeg er blaut i håret. Se på dette her. Det er som å kjøre laks. Satan stor. Jeg er redd. Det er ikke bare øreplass dette her. Oi, helvete stor fisk. Oi, helvete stor fisk. Men dette er sjøret, da. Det er sjøret. Er det sjøret? Er det sjøret? Hva er sjøret? Det er faen meg sjøret! Yes! Jeg kan bli så mye glad for en sjøret. Dette er faen meg sjøret, ja. Det er for sjøret. Og det er en svær jævla sjøret. Jeg har glemt at han hadde ro med elven. Se på den fisken. Han er rød Den her fisk. skal... Nei, men det her er brun. Nei, det er sjøret. Men nå skal vi måle. Jeg må måles. Det er 62. Fy faen, fet fisk. Hæ? En sykt fisk. 62 på tørt. Det er rød prikkammen. Men denne har jo vært i sjøen. Jo. Dette er fett. Dette er så fett, dette. Helt sikkert. Flua di, kroken. Kroken er knekt. Jeg anbefaler de fluene som kjøper på Rema. Du har knekt kroken. Henger han bare i tinset. Den her henger faktisk bare i surringene som det lager på. Og den kroken her er helt av. Nei. Film meg. Snakkes, det der var jævlig gøy. Det er drømmen, dette. Så forklar litt om hva som skjer her. Er det dere brunerødfiskere ikke vet? Det er jævlig effektivt å fiske med løs krok. Så er du sikret da. Hvis det er en 5 kilo, så bare skjer det. Det er deilig. Fy faen, det er så sjukt. Jeg tror det er greit vi fikk den i hoven med jord. Hæ? Dette her er helt åndssvakt. På nedenfor, eller i hovedelven, eller i elvemunningen, eller i fjorden. Samme art. Jo, men for meg som fisker med skumbille, så er det mye gøyere for meg på sjøen. Ja, ja. Det var jo flo- og fjæresone. Så jeg tenkte jo uansett at det som står og feeder her, det er jo sjøret. Men hvis han var i brakkvannsområdet, så er det jo per definisjon sjøret. Så fisker han der. Det er saltvann her. Så. Men de fiskene kan like gjerne være stasjonær på det området. Ja, altså de holder seg der og da går til gyteplassen igjen. Så svaret her er egentlig at siden han var i flo- og fjæresone, så er det jo per definisjon en sjøret da. Ja. Yes, da var det sjøret da. Ja, jeg vil si det. De største ørretene jeg vet om, det er jo innsjøører. Det er en fisk fra Königssee som er 27,5 kilogram. Jeg tar det viktigste spørsmålet da. Jeg tar de skumbiller. Ja, helt sikkert på gyteplassen. Helt sikkert.